her hvis du gjør et innfall. Igjen. Det er bygget de har markert på planen. Jeg må finne politistasjonen. Dokumentene nevnte noe om under bakken. Verdammt,
skal være tomt vannet der. Mer igjen. Jeg må komme inn I bunkersen. Alarm! Alle patruljer müssen das verbliebene schwere Wasser zum Bunker schaffen. Wir werden angegriffen!
Wirklich gut. Ja. Hey. Feuerschutz! Nicht verfolgen! Feuerschutz! Verdammt! Ah! Hier eine Verteidigung! Wann ist kalt, Tesco? Du vet vad du prøver å lage med, da? Monsteret. Det et våpen. Mamma. Ja, monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russerne lager det før oss? Eller britene? Dette en makt, vet du. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! Sie sind hier! Schritt weiter!